Hei og velkommen til denne undervisningen som jeg skal ha for deg i dag. Og i dag så ønsker jeg bare å dele noe fra Bibelen, og bare dele litt fra mitt hjerte. Jeg har ikke skrevet ned en slags manuskript eller noe sånt nå i dag, eller noe skrevet ned denne undervisningen, men jeg gjør det mer på inspirasjon. Og jeg tror at den kan være til inspirasjon for deg, både om du skulle være kristen eller ikke kristen også, så tror jeg faktisk denne undervisningen og eller den oppmuntringen som jeg skal ha for deg i dag vil være oppmuntrende og kanskje også trosbyggende for deg. Jeg håper i hvert fall det. Det er mitt ønske med denne undervisningen jeg skal ha for deg i dag. Og jeg skal snakke litt om dette med sannheten. Hva er sannheten egentlig? Og om det å kjenne sannheten. Og å vite hva som er sant. Du vet at jeg har vært kristen i så å si hele mitt liv, utenom en uke, så jeg var en uke som jeg ikke var kristen. Men jeg har vært kristen hele mitt liv. Men det vil ikke si det samme som at jeg alltid har sett, eller at jeg til og med nå har sett alt som er sant, på en måte. Og kanskje det er ting fremdeles i dag som jeg ikke har sett helt, fått helt lys over, åpenbaring over. Men veldig mye har jeg fått. Og det er mange sannheter som jeg har sett mer og mer. Jo mer jeg har på en måte blitt kjent med Gud, og jo mer jeg på en måte har lest Bibelen og så videre, så har jeg blitt kjent mer og mer med Gud. Og jeg har vært, som sagt, kristen så å si hele livet mitt. Og jeg har fremdeles ting. Denne boka her sånn er faktisk veldig spennende. Og stadig vekk når jeg leser den, så viser Gud meg nye ting. Og viser Gud meg også nye sannheter. Men det er noen viktige sannheter som vi må være viktig at vi er klar over. For sannheten, den vil sette oss fri. Det står faktisk det i Bibelen. Og før jeg går og leser dette skriftstedet, så la meg bare si også at hvis du skulle ønske å laste ned min undervisning, eller lytte til min undervisning på podcast, så føler jeg fri til å gjøre det. Du kan gå til bibelundervisning.com, og du kan finne informasjonen du trenger der. Gå på podcast, og så finner du linkene til podcastene mine, som jeg har både på Apple sin podcast, og jeg har også Spotify. Og du kan også finne meg faktisk på Google Podcast. Og du finner en link som du kan laste ned. En link som gjør at du kan laste ned disse undervisningene og disse MP3-filene. Så gjør gjerne det hvis du ikke har allerede meldt deg på. Og abonnerer på mine undervisninger, så gjør gjerne det. Og du kan også gjøre det på YouTube. Jeg har YouTube-videoer. Og denne videoen som du ser nå, kanskje du ser den gjennom YouTube. Og jeg legger det også ut på Facebook, men jeg har en YouTube-kanal, så meld deg gjerne på YouTube, min YouTube-kanal. Og jeg har også noen Facebook-sider, så meld deg gjerne på mine Facebook-sider også, så du får med deg undervisningen som jeg har. Min undervisning ønsker jeg skal være oppmuntrende og opplysende også for deg, og til hjelp for deg. Jeg ønsker ikke at den skal være alt for dyp. Jeg prøver på en måte ikke å gjøre den for dyp, så at folk ikke forstår det. Men jeg prøver å gjøre det enkelt, slik at min undervisning er enkel, slik at folk på en måte forstår litt mer. Forstår litt mer hva Bibelen sier, og så videre. Jeg ønsker ofte å gi litt bakgrunn i Bibelen, og jeg ønsker å forklare det slik at de fleste kan forstå det. Når jeg vokste opp, så var det ikke alltid jeg forstod alt. Når jeg gikk på møter og så videre, så følte jeg at det var av og til var litt dypt. Og jeg forstod det ikke helt. Derfor jeg har hatt et ønske om det. At min undervisning skal være lett forståelig. Lett forståelig undervisning. Det har vært siden jeg startet bibelundervisning.com for over 10 år siden. Så har det vært mitt fokus. At den undervisningen skal være lett forståelig. Jeg hadde faktisk det som en slags undertitel før, at lett forståelig bibelundervisning. Så det er sidene mine. Sidene mine heter bibelundervisning.com. Så hvis du ikke har sett på dem, så gjør gjerne det. Gå til bibelundervisning.com og se på den undervisningen som jeg har der. Og som sagt, noen ganger så gjør jeg som jeg gjør i dag. Jeg noen ganger så bare deler litt fra hjertet mitt, og egentlig så bare bruker jeg min iPad her nå til å ta det opp.
Og jeg har også andre kameraer som jeg av og til bruker, og som gjør også at det blir litt bedre lyd og så videre. Men det ikke alltid jeg har tid til å få gjort det, og til å på en måte bruke litt bedre utstyr, så i dag så gjør jeg det litt enkelt. Jeg har en familie på tre barn, med tre barn, og det mye som skjer, både i den tjenesten som jeg står i her ute i Nord-Thailand også. Jeg bor her ute i Nord-Thailand med min kone og mine tre barn. Så det mye som skjer, og faktisk de to siste årene så har vi hatt problemer med covid, som de fleste vet, men her i Nord-Thailand så er det fremdeles et problem. Så mine barn har vært hjemme faktisk i to år snart nå, så det tar på litt av og til. Det gjør at jeg ikke får gjort disse videoene så kanskje profesjonelle som jeg gjerne skulle, men jeg vet at det som viktigste er budskapet. Det det som jeg har på en måte å bringe deg, som viktig. Og det det som som ligger meg på hjertet. Og det også grunnen til at jeg rett og slett ikke har hatt tid. Jeg har ikke hatt tid til å sette meg ned på en måte og skrive en undervisning. Og av og til så liker jeg å gjøre det. Og jeg har mye undervisning på bibelundervisning.com som jeg har skrevet ned. Og jeg har masse undervisning der ute som jeg har skrevet ned, som både ny og gammel. Jeg holdt på som sagt i over 20 år med å skrive undervisning og også undervise på nettet, så jeg har mye der, så finn gjerne undervisningen min der. Men denne undervisningen i dag har jeg ikke et skrift på, som sagt. Så men la oss lese her i Johannes evangeliet. I Johannes evangeliet kapittel 8 vers ja, vi kan ta fra 31 til 32, så står det at Jesus sa da til de jøder som var kommet til tro på ham: «Dersom dere blir i mitt ord, da dere sannhet til mine disipler, og dere skal kjenne sannheten, og sannheten skal frigjøre dere, eller gjøre dere fri.» Det står det i noen omsettelser. «Den skal gjøre dere fri.» Og hva slags sannhet er det snakk om her? Du vet at i dag så er det av og til litt vanskelig å snakke om dette med sannhet. Og noen sier at det som er sant for deg, det er sant for deg, men det er ikke sant for meg. Det mange som tenker slik. Men når det kommer til bibelske sannheter, og det som vi leser her sånn, så kan vi ikke på en måte ikke definere det på den måten. Du vet at det er noe som heter graviditetsloven. Gravity på engelsk. Så det noe som heter gravitet. Og jeg kan ikke si, eller ikke sant, hvis jeg sier til deg at hvis graviditeten er sant for deg, så ok, det er fint det. Men det er ikke sant for meg. Men hvis det er sant for deg, så er det fint det. Hvis jeg hopper ut fra en 20 meter høy bygning, så vil jeg fort finne ut at graviditet, loven, den fungerer faktisk for meg også. Jeg vil finne ut det ganske fort, og ja, jeg vil kanskje ikke helt kunne fortelle deg det, men jeg vil i hvert fall finne ut av det at graviditetsloven, den fungerer allikevel. Det en sannhet. Graviditeten en sannhet. Det må være noe som sant. Det er ikke noe som bare, alt ikke bare relativt. Det noe som må være sant. I denne verden, bare se på denne verden som vi lever i, med naturlover som vi har rundt oss, de må være sanne. Hvis ikke de sanne, så ville vi ikke ha levd, så ville ikke ting ha fungert. Derfor så det må være noen sannheter. Så sannheten viktig. Viktig at vi vet hva som sannheten. Og en sannhet også som viktig å vite, det at det finnes en Gud. Jeg vet at mange kan ha tvil og tro og så videre, og selv kristne kan tvile. Ikke sant? Det er ikke feil av til å sette spørsmålstegn ved tingene, det lov det. Men det en sannhet som jeg vet sant, og som lettere for meg å tro, og det sannheten om at Gud skapte denne verden. Det mye enklere for meg å tro enn at alt plutselig bare kom i sammen med et Big Bang, og så ble det. Kanskje det var et Big Bang når Gud sa at det blir lys, så var det kanskje et Big Bang, men det var noe som var bak det Big Banget. Det var en, på en måte en intelligent skapning bak skapeverket. Hvis du ser rundt omkring deg på naturen og så videre, så må det være en intelligens bak det.
Og det faktisk enklere å tro enn at det et stort Big Bang, bare som bare plutselig alltid bare skjedde tilfeldig på en måte. Jeg vet at jeg har en, jeg har en gammel iPhone, og jeg har for så vidt en annen telefon her også, men for eksempel hvis det, jeg kan ikke la oss ta iPhone for det, folk kjenner den bedre. Så, det at hvis det, denne iPhone her sånn, den 5-6 år gammel i hvert fall, men i hvert fall, når jeg kjøpte denne iPhone, så var jeg klar over at det var noen som stod bak denne her. Det var noen som hadde skapt denne her. Den ble ikke til av seg selv, på en måte. Du vet at en iPhone, den blir ikke bare til av seg selv. Denne iPhone inneholder ganske mange forskjellige deler. Og det var ikke slik at det var noen som fant på at de skulle gjøre dette her, ikke sant? De har kanskje, jeg vet ikke hvor mange deler, husker ikke. Jeg har lest et eller annet sted hvor mange deler, men det kanskje 200, ja, mer enn det kanskje deler i denne telefonen. Og det var ikke noen som bare plutselig bare som tok alle disse delene, og så hev det opp i været, og så når det falt ned igjen, så var det en telefon. Hvis du tror på, egentlig hvis du tror på at det bare et Big Bang som alt bare skjedde på tilfeldighet, så det like sannsynlig. Det må være en intelligent skapning bak det. Det må være en intelligens bak det. På samme måte som det en intelligens bak de som har laget en iPhone eller en Android-phone også som her. Og en iPad som jeg bruker. Så det må være noen som bak det. Og det selv egentlig med på for meg å vite at det finnes en skaper. Det en sannhet. Som jeg tror. Jeg tror at det finnes en intelligent skaper. Og man kan si hvem er det som skapte Gud og så videre, men man kan gå ned den veien der. Men uansett hvor langt ned det går, så kommer det tilbake igjen til dette her. Hva tror vi egentlig? Hva det som enklest å tro egentlig? Hvis du graver litt i dette her, hvis du ikke er sikker, og kanskje du er litt sånn usikker av og til når du hører om Big Bang og disse tingene her sånn, og du vet ikke helt hva du skal svare, eller kanskje du er ikke helt tro på Gud enda, så grav i det, og finn ut av det. Hva det som enklest å tro? Er det enklest å tro at det var Big Bang var bare et tilfeldighet? Bare skjedde liksom, sånn, var det masse deler som plutselig kom i sammen, og så ble det til. Eller står det en intelligent, er det en intelligent skaper bak det? En som har skapt det? For meg det siste faktisk enklere å tro. At det finnes en intelligent intelligens, og en intelligent skapning bak det. Og når vi kjenner det, når vi vet det, og det vil styrke vår tro. Og det er mye jeg kunne sagt om dette her med å styrke vår tro på Gud. Men også, vi trenger å vite også hvem Jesus er. Og kanskje de fleste av de som hører på den undervisningen vet det, men vi trenger å vite sannheten om hvem Jesus er. Og det veldig mange som har et feil bilde, som har fått et feil inntrykk av hvem Gud er og hvem Jesus er. Det veldig mange, og selv kristne. Jeg i mange år, jeg var en strevende kristen på mange måter. Jeg tenkte at jo, ok, jeg blir frelst av, vi har hørt om dette ordet, nåde. Jeg ble frelst av nåde, ufortjent. Det var ikke noe nåde handler om at jeg har gjort noe som jeg har ikke gjort meg fortjent til det. Det noe som jeg ikke har gjort meg fortjent til. Og så det på en måte en nåde, på en måte en gave som vi får uten at vi har egentlig fortjent det. Og jeg visste at vi blir frelst av nåde. Denne gaven, denne nådegaven, denne gaven som var Jesus, den var helt gratis. Vi kan få, ved å tro på ham, så får vi et evig liv. Ved å tro på ham, så har vi det evig livet. Og vi har rett til å kalle oss Guds barn, står det. Johannes. Vi kan kalle oss Guds barn. Og det var jeg klar over. Det hadde jeg hørt helt siden jeg var liten, og jeg forstod det faktisk ikke helt før jeg var 18 år, egentlig, hva evangeliet egentlig gikk ut på. Det forstod jeg faktisk ikke helt før jeg var 18, rundt 18 år.
Og jeg så ikke helt sannheten om det. Jeg var nesten, egentlig så var jeg litt kristen på en måte på mine foreldres tro på en måte. Jeg var liksom kristen fordi det var, min familie var det, så jeg måtte gå på møter og jeg måtte være med på disse kristne tingene. Men for meg så, og jeg hadde på en måte en tro, men jeg skjønte ikke helt 100% hva det gikk ut på. Jeg skjønte ikke helt hva denne gaven egentlig med Jesus egentlig gikk ut på. Jeg så ikke at Jesus døde for, på en måte, jeg hadde hørt det, men jeg så det likevel ikke, at han hadde døde for min synd, og hva vil jeg si? At han døde for min synd. Og jeg forstod ikke det. Men når jeg forstod det, når jeg var rundt 18 år, så var det på en måte et lys som gikk ut opp for meg, og når jeg virkelig begynte å forstå de gode nyhetene. Og så det var en sannhet som jeg begynte å se når jeg var rundt 18 år. Så begynte jeg å forstå denne sannheten om frelsen. Men det var noe som jeg ikke så helt sannheten om. Det var dette her med, jeg hadde hørt det mye. Gud er glad i meg. Gud han har kjærlighet. Og det var nok en prosess at jeg så mer og mer av Guds kjærlighet og Guds nåde. Og spesielt husker jeg når jeg hadde en opplevelse med den hellige ånd, når jeg var en 20, så hadde jeg en opplevelse også. Og da fikk jeg en liten sånn oppenbaring om denne sannheten om at Gud virkelig er kjærlighet. At Gud elsker meg. At det ikke handlet om det jeg måtte gjøre for Gud. For jeg trodde litt det når jeg vokste opp, at det handlet veldig mye om det jeg måtte gjøre for Gud. At det lå på meg, på en måte. Alt lå på meg. Hva jeg måtte gjøre. Hvis ikke jeg gjorde det bra nok, så var ikke Gud fornøyd med meg. Så elsket ikke Gud meg. Så var jeg ikke, på en måte, ikke Gud tilfreds med meg. Og jeg gikk rundt og bar på mye skyldfølelse og fordømmelse. Og det var noen sannheter jeg ikke så. Men når jeg faktisk hadde en opplevelse med en hellig ånd, faktisk på en leir som jeg var på, så når jeg hadde denne opplevelsen, så fikk jeg egentlig en åpenbaring av, det handler ikke om hva jeg må gjøre, men det handler om hva han har gjort. Det begynte å gå opp for meg da. Jeg følte at faktisk den hellige ånd sa til meg at du hadde vel fokusert på hva du må gjøre for meg. Men se på det jeg allerede har gjort for deg. Se hva jeg har gjort for deg, Tore. Jeg er ikke ute etter alle dine gjerninger. Jeg er ikke ute etter alle de tingene som du må gjøre. Men jeg elsker deg for den du er. Det var noen åpenbaringer som jeg fikk når jeg var rundt 20 år. Og ettersom som årene gikk, så på en måte glemte jeg nesten litt den åpenbaringen. Og jeg sklei litt inn i det at jeg måtte på en måte oppføre meg bra igjen. At jeg gikk ut på min oppførsel, hvordan jeg oppførte meg. Og jo bedre jeg oppførte meg, så jo bedre kristen var jeg, jo mer på en måte var Gud fornøyd med meg, elsket meg. Men hvis jeg ikke fikk det til, og kanskje jeg sklei inn i noen syndevaner eller noe sånt, så var Gud sint på meg. Eller Gud var ikke tilfreds med meg. Jeg måtte vitne mer, jeg måtte be mer, og jeg måtte lese mye mer i Bibelen, og så videre. Og jeg så ikke sannheten om nåden, egentlig. Jeg tenkte at nåden var for, det var på en måte for de som skulle bli kristne, det. Det er viktig at de hører om nåden. At vi blir frelst av nåde. Ikke av dere selv, ikke av dere med deres egne gjerninger. Det er med nåden. Dere blir frelst. Og vi siterer det. Skriftsteder som det, som Efeserne 2, for eksempel, 2:8-10, og så videre. Og vi kjenner dette her, at ja, det er vel nåde vi har frelst, ikke ved gjerninger, og så videre. Det handler ikke om gjerninger for å bli frelst. Og det visste jeg. Men på en eller annen måte så tenkte jeg at etter jeg ble kristen, så jo, jeg ble, det var nåde det at jeg ble frelst. Det var nåde. Men etter jeg har blitt kristen, så handler det jo litt om gjerninger igjen. Så er det liksom, det handler om ti ting som jeg må prøve å holde allikevel. Jeg må prøve å holde det. Og jeg må også huske på det, alt det som Gud har gjort for meg. Så jeg skylder på en måte Gud, og gi Gud noe tilbake. Jeg skylder ham hele mitt liv, på en måte. Vi hører ut, kanskje uttrykk som det. Det står ikke noe om i Bibelen, om de uttrykkene der finner du ikke i Bibelen, egentlig. Ja, du må gi deg, på en måte. Du må på en måte
gjøre ditt beste. Gud har gjort alt for deg, så du må gjøre noe for Gud. Det finner du ikke I Bibelen. Ikke det nye testamentet I hvert fall. Så finner du ikke det. Gud har gjort så mye for deg, så nå må du skjerpe deg, og du må gjøre noe for Gud. Det ikke nåde. Det å legge seg under det vi kaller for loven igjen. For loven handler om det som vi må gjøre. Og du vet at hvis vi blir frelst ved nåde, så vi også frelst etter det ved nåde. Det forandrer seg ikke. Derfor så mister du ikke frelsen hvis du gjør en synd. Hvis det hadde vært sånn at ja, nåden bare gjaldt for deg, for når du ble en kristen, da gjelder nåden. Men etterpå så gjelder den ikke så mye lenger. Det vil si at du faller ut av frelsen hver gang du gjør en synd. Eller I hvert fall hvis du glemmer å be om unnskyldning for den, eller tilgivelse for dem, så det på en måte ikke en kristen lenger. Du faller ut av frelsen hver gang du gjør en synd. Det egentlig den logiske tankegangen der. Men du vet at hvis vi ble frelst ved nåde, som Bibelen forteller oss veldig klart, så vi også frelst ved nåde. Nåden slutter ikke ved at vi ble frelst, at vi ble kristne, at det bare nåden bare handler om å bli kristen. Men etter det så det som, da handler det om de 10 tingene vi må gjøre igjen, de 10 bud som vi må holde. Ikke bare de 10 bud, men det handler også om at du må lese din bibel, du må gå og vitne om for andre mennesker, du må huske å lese din bibel og så videre. Og det veldig mange lov og bud og regler som vi har satt på mennesker. Og nå sier jeg ikke at vi ikke skal lese Bibelen. At vi ikke skal be. Det sier jeg ikke. For det står her sånn som vi leste at Jesus sa til de jøder som har kommet til tro på ham. At dersom dere blir I mitt ord, da dere sannhet mine disipler. Og dere skal kjenne sannheten og sannheten skal gjøre dere fri. Så ordet betyr noe. At vi kjenner den. At vi kjenner ordet. At vi kjenner sannheten. Vi trenger å vite sannheten. Det det på en måte som heddingen for den undervisningen I dag. Sannheten, kjenn sannheten, vit sannheten. Og sannheten, den finner vi her. Den finner vi I denne boka. Derfor så trenger vi å studere den. Og jo lenger du beveger deg bort fra denne boka, jo mindre ser du av sannheten, og mer forvirret blir du egentlig. Og Nå vet jeg at det en del som kanskje bruker denne boka, og som kanskje gjør det forvirret likevel. Men jeg vil si, studer Jesus. Studer Jesus, hvem han Og vit også at det var en forskjell som skjedde, at det er todelt. Bibelen på en måte todelt, på mange måter. Og jeg har en undervisning, og nå jeg litt sånn I dag også, så ønsker jeg på en måte å reklamere for en undervisning som handler om dette med loven og nåden. Og fra Moses til Jesus, så var det en annen pakt som het loven. Der det handler om alt det vi måtte gjøre, alt vi måtte gjøre for å tilfredsstille Gud på en måte, eller for å, på en måte, hvordan vi måtte gjøre opp for vår synd, og så videre. Men så kom Jesus. Og det en del som ikke klar over denne sannheten heller. Og jeg skal stille deg dette spørsmålet. Når begynte... Det er to pakter. Det loven, og det nåden. Det to pakter. Veldig enkelt, egentlig. Loven og nåden. Du kan kalle det en tidsperiode også på en måte. Når begynte lovens tidsperiode og sluttet den? Og når begynte nådens tidsperiode... Og det noe slutt på den, egentlig? Jeg tror egentlig faktisk ikke det slutt på nåden. Jeg tror nåden har vært der hele tiden. Men allikevel så ser vi at det var en periode der Israels folk levde under det som vi kaller for loven. Og det var, for loven var faktisk for dem, for jødene. Det var ikke faktisk ikke ment for oss, som ikke jøder. Hvorfor har sagt det også? Det var en pakt som var for et folkeslag, Og for en tid. Loven var for et folkeslag og for en tid. Bare en tidskort tidsperiode, egentlig. Men likevel så det mange som går tilbake igjen til det. Og vi ser ikke sannheten om det. Om at den tidsperioden slutt.
Når men når det det nåden begynte? Begynte med Jesus sin fødsel. Mange tenker at det en nye pakt på en måte, eller nye på en måte nådens tidsperiode, den begynte i Matteus 1:1. Det står på en måte her at det det nye testamentet. Det står her sånn, så du kan se det selv. Det står det nye testamentet. Og når du slår av, eller sånn, når du begynner her sånn, så kommer du til Matteus 1. Og mange tenker at det nye testamentet, den nye pakten, begynte i Matteus 1:1. Men gjør den det? Gjorde den det? Tenk litt over det. Når var det den nye pakt begynte? Når var det nådens tidsperiode begynte? Jo, det var ved Jesu død og oppstandelse. Det var når Jesus stod opp igjen. Det var da den nye tidsperioden begynte. Og det må du vite når du studerer om Jesus. Så vit det. At når Jesus pratet til mennesker, så refererte han mye til den pakten som loven handlet om. Han refererer veldig mye tilbake til loven. Spesielt bergprekene, for eksempel. Og det finner mennesker som sier at det var det største budet i loven, og så videre. Og de har et spørsmål om loven. Og Jesus ofte gir dem et lovsvar. Og det svaret som Jesus ofte gir, umulig å holde. Fordi Jesus, han ønsker å peke på at ingen blir rettferdiggjort ved loven. Dette var et stort problem i den første kirke, egentlig. Og det mange som tenkte at vi må ha litt lov og litt nåde, og liksom, det var mye blanding. De blandet sammen loven og nåden. Så derfor så trenger Paulus å skrive noen brev. Og du vet at disse brevene, de like aktuelle for oss i dag. For det mange kristne som ikke ser denne sannheten om at vi ikke under loven, men under nåden. Og for eksempel, romerbrevet viet veldig stor grad til å fortelle om at vi ikke under loven, men under nåden. I romerne 6, blant annet, så står det veldig klart at vi ikke under loven, men under nåden. Romerne 6, så står det veldig klart. I vers 6:14 så står det: for synden skal ikke herske over dere, for dere ikke under loven, men under nåden. Og han vier ganske mye av brevet sitt, og en dag så skal jeg ønske jeg også snakke litt om romerbrevet 7, for den ofte misforstått, og jeg har en undervisning allerede på bibelundervisning om romerbrevet 7. Så få med deg romerbrevet, jeg får med deg den undervisningen, og kanskje vil jeg ha en ny undervisning på akkurat det med romerbrevet 7. Og du har også Galaterbrevet. Hele Galaterbrevet egentlig handler om dette her, at vi ikke under loven, men under nåden. Og Hebreerbrevet også handler veldig mye om det. Og vi vet ikke helt om det var Paulus som skrev Hebreerbrevet. Det kan være ting som tyder på at det var det, men vi vet ikke helt. Men Hebreerbrevet handler faktisk om det er skrevet til jøder, hebreere. Siden det heter Hebreerbrevet, så er det skrevet til hebreere, det vil si jøder. Og det var skrevet til jøder som tenkte at vi må tilbake igjen til loven. Og Hebreerbrevet, på en måte forfatter, sier flere steder at vi har en mye bedre pakt nå. De som levde før, de som levde i den gamle pakt, de som levde under loven, de så frem imot denne tiden som vi lever i nå. Som en mye bedre tid. Vi trenger ikke, vi må ikke gå tilbake igjen til det gamle. Ikke gå tilbake igjen til loven. Vi ikke under loven lenger. Vi under nåden. Og det en sannhet som du trenger å se. Og det en sannhet som kanskje en av de største sannhetene som jeg tror mange kristne har problemer med å se i dag. Og jeg har på en måte gått litt sånn gradvis her nå. Jeg på en måte fra skapelsen til Jesus til dette med nåden og loven. Og den siste åpenbaringen, eller ikke den siste åpenbaringen, jeg får sikkert mer, men en av mine store åpenbaringer hadde jeg for rundt 10 år siden. Det kanskje derfor jeg ønsker å vie dette året her sånn i 2022 når jeg tar opp dette her. Så ønsker jeg vie det til å snakke veldig mye om dette her med loven og nåden, at vi ikke under loven, men under nåden. Så vil jeg si at jeg tar utgangspunkt mange ganger i mye dette året her, sånn vil jeg ta utgangspunktet i det. Men jeg hadde en åpenbaring for rundt 10 år siden.
at denne åpenbaringen handlet virkelig om at jeg begynte å forstå hva det vil si at jeg ikke under loven, men under nåden. At det ikke handler om hva jeg må gjøre for Gud. At ikke at Gud faktisk krever noe tilbake av meg. At jeg forstår, ikke bare det, men at jeg forstår det som Paulus snakker om, at jeg en ny skapning, det gamle borte seg alt har blitt nytt. Jeg tenkte før at det handlet om de ikke-kristne. Eller de nye kristne, egentlig. Det viktig at vi forteller de nye kristne at de gamle, de gamle skapningene borte, og vi en ny skapning. Men etter hvert som du blir, etter hvert som du fortsetter å bli en kristen, så kommer på en måte litt av den gamle skapningen tilbake igjen, så du må lære deg til å korsfeste den gamle skapningen. Og det vi gjør faktisk å legge folk under loven igjen. Hvis du tror at du har at den gamle skapningen, at du har en splittet personlighet, på en måte. At du en ond, at du både ond og god på samme tid. Jeg tror at det som skjedde når du ble frelst var at du fikk en ny hjerte. Et nytt hjerte på innsiden av deg, og Bibelen snakker om det. Du korsfestet med Jesus, du lever ikke lenger selv. Det gamle, det døde med ham. Galaterne 2:20 sier det veldig klart. Jeg dør med Kristus. Og som sagt, Paulus sier det her, at det ikke, jeg blitt en ny skapning. Den gamle borte seg, alt blitt nytt. Og at hvis jeg forstår ikke den sannheten, jeg forstod ikke denne sannheten i over 40 år. Så forstod jeg ikke denne sannheten at vi nye skapninger. At jeg faktisk ny på innsiden. Jeg forstod ikke det helt. For jeg fremdeles hadde gamle følelser, jeg hadde syndige tanker, jeg gjorde av og til synd, ikke sant? Jeg baksnakket kanskje andre, eller jeg gjorde ting som jeg ikke, eller sa ting som jeg ikke burde gjort. Og jeg visste at jeg hadde synd, at jeg gjorde synd. Så jeg tenkte at jeg må fremdeles være litt, ha en på en måte slags syndig skapning der inne et eller annet sted også, som meg, som en del av meg. Men hvis du leser for eksempel Rombrevet 7, så vil jeg se at synden på en måte, det er noe som ikke deg. Og det var en åpenbaring for meg. Synd ikke deg. Ja, det noe som heter synd, og det er på en måte noe som ønsker å ta kontroll over livet ditt. Men det ikke deg. Det ikke en del av deg lenger. Det en ny skapning, det ikke en del av deg. Synden ikke en del av deg lenger. Ja, den kan komme og friste deg og prøve deg, men den ikke deg, det ikke din identitet lenger. Og det ikke din identitet som viktig her. Du må ikke identifisere oss med den synden som gjør. Det ikke deg. Hvis du har problemer med alkohol, så ikke identifisere deg med å tenke at jeg bare en alkoholiker. Det en ny skapning. Det hvem du Og hvis du forstår det, så vil du faktisk vinne over de syndevaner som du sliter med. Hvis du alkoholiker, så det faktisk en hjelp for deg hvis du forstår at min identitet ikke alkoholiker. Jeg en ny skapning. Det min identitet. Jeg Guds barn. Det min identitet. Det som Gud har skapt meg til å være, det min identitet. Og det en veldig viktig sannhet. Det kanskje en av de viktigste sannhetene som jeg har sett i livet mitt, i mitt kristne liv. Det å forstå det, og se det, at jeg en ny skapning. Det som ikke alltid nytt, det våre tanker, som trengs å fornyes. I Romerne 12:2 så snakker om det, forny dere tanker. Ikke tenk som denne verden tenker lenger. Ikke tenk slik som dere tenkte før. Forny dine tanker. Men det handler ikke om at ikke du har blitt ny på innsiden. Du har blitt en ny skapning. Du har blitt ny på innsiden. Og det hvem du virkelig Det gode nyheter, det ikke? Det de beste nyhetene, når jeg virkelig så det. Jeg hadde dette med Guds kjærlighet, det hadde jeg hørt om, og jeg opplevde det også, og jeg så kanskje mer og mer. Men når det virkelig gikk opp for meg hvem jeg var, så gjorde det at jeg kunne forstå at Gud elsket meg. Så kunne jeg forstå mer om hvem jeg var, og akseptere meg, og elske meg selv, egentlig. Og da forstod jeg også enda mer av Guds kjærlighet imot meg. Så det ønsker jeg at du skal få tak i. Og det jeg ønsker gjennom denne undervisningen og bibelundervisning, det at du skal få tak i denne sannheten, som kan sette deg i frihet, som virkelig kan sette deg i frihet. At du en ny skapning. Det gamle borte. Se, alt har blitt nytt. Du under nåden og ikke under loven. Du trenger ikke å streve for å få det til, for å få til et perfekt kristenliv eller noe sånt nå. Og etter hvert, vet du, hvis du går ned den veien der, at vi må være så perfekte.
så ofte så har vi et sånn skalkeskjul på en måte, eller vi har en sånn maske på oss. Da vi prøver å prestere og prøver å være gode kristne. Utad så prøver vi å være, så bærer vi en maske. Og det fører også ofte til at vi prøver å konkurrere med hverandre. Hvem det som mest åndelig? Jeg har fastet i 14 dager. Hvor lenge har du fastet? Hvor lenge har du fått det til? Jeg ba en hel dag. Hvor mange dager har du bedt? Jeg ba 3 timer i dag. Hvor mange timer i dag har du bedt? Og vi konkurrerer med hverandre, og vi på en måte slår oss på brystet og tenker at jeg er ganske bra kristen. Hvis du ikke ser din identitet, hvis du ikke ser hvem Gud er, eller hvem du er, at du er Guds sønn, du er Guds datter, det en ny skapning. At det handler ikke om de tingene vi gjør. Det ikke det som tilfredsstiller Gud. Det ikke det Gud ute etter. Gud ute etter hjertet ditt. Det som Gud ute etter fellesskap med deg. Det ikke det Gud ute etter. Det det han ønsker. Han ønsker fellesskap med deg. Og det er stort sett mine konklusjoner på mine undervisninger. Men jeg har forskjellige vinklinger på det. Og jeg håper virkelig at jeg kan få lov til å rive ned noen tankebygninger hos deg, slik at du kan få se sannheten. Se denne sannheten som virkelig kan være med på å sette deg i frihet. Jeg tror det. Den undervisningen i dag, den ble faktisk veldig inspirerende. Jeg liker faktisk å gjøre det litt på denne måten, så at ikke alt er skrevet ned og så videre. Og den ble kanskje litt lengre enn det jeg hadde beregnet, men det går bra. Jeg håper du har med meg likevel her. Og som sagt, gå til mine, jeg har mer som jeg ønsker å undervise deg, om dette med loven og nåden og så videre. Så følg med meg på bibelundervisning.com, og utover dette året også, så vil jeg snakke mer om disse tingene. Så følg med meg på podcast, eller på YouTube, eller på siden mine, bibelundervisning.com. Få mer undervisning der på bibelundervisning.com, og også på nettbibelskolen.com finner du masse undervisning. Som vil hjelpe deg til å se denne sannheten jeg snakket om i dag. Spesielt det siste jeg snakket om her nå. Så få med deg det. Og ok, det var det jeg hadde for deg i dag. Og husk også, hvis du skulle ønske å gi en gave, til den tjenesten som jeg står i, både på nettet og for så vidt også den tjenesten som jeg og min familie gjør her ute i Nord-Thailand, der vi faktisk ser at mange mennesker får høre de gode nyhetene, og selv i denne søndagen her så skal vi ha dåp for 9 personer faktisk, som ønsker å døpe seg. Så det veldig mange spennende ting som skjer i det arbeidet som jeg står i her ute. Så altså, hvis du skulle ønske å støtte oss som familie, støtte arbeidet, og så støtte oss i dette arbeidet, så benytt deg gjerne av VIPS på 990-354. VIPS 990-354. Eller også bruk et kontonummer som du kan finne her på disse her nede på skjermen hvis du ser på video, eller gå til bibelundervisning.com og du finner kontonummeret mitt der. Så følg gjerne fri til det. Hvis du har blitt velsignet og du har blitt oppmuntret gjennom disse sidene, tenk på om du også skulle ønske å gi en gave til oss. Ok, det var det jeg hadde for deg i dag, og jeg håper at du har blitt opplyst og velsignet, og at du har fått litt mer kunnskap i dag, at du har fått lov til å se litt mer sannheter i dag. Det er min bønn og mitt ønske for deg. Ok, Gud velsigne deg.